I denne videoen skal jeg snakke om grunnleggende algebra. Algebra er matematikk med bokstaver. Bokstavene representerer ulike tall. For eksempel, bokstaven A kan representere tallet 2, og bokstaven B kan representere tallet 3. Dersom A er lik 2 og B er lik 3, så vil A pluss B være lik 5. I algebraen kalles bokstavene for variabler. Variablene kan representere bestemte tall, ukjente tall eller varierende tall. Vi kan regne med bokstavene, altså variablene, på samme måte som vi regner med vanlige tall. Ta for eksempel uttrykket x pluss x pluss x. Dersom vi ikke vet hvilket tall x representerer, kan vi ikke regne ut en tallverdi av uttrykket. Men det vi kan gjøre, er å forenkle uttrykket så mye som mulig. La oss først se på et eksempel du kjenner fra tallregning. 3 pluss 3 pluss 3. Det kan også skrives som 3 ganger 3. Og 5 pluss 5 kan også skrives som 2 ganger 5. Så hvis 3 pluss 3 pluss 3 kan skrives som 3 ganger 3, og 5 pluss 5 kan skrives som 2 ganger 5, så kan x pluss x pluss x skrives som 3 ganger x. I algebra så skrives 3 ganger x bare som 3x. Når det står et tall rett ved siden av variabel uten et tegn mellom, så betyr det at tallet ganges med variabelen. Så x pluss x pluss x kan forkortes til 3x. Vi skal se på et eksempel til. X pluss x pluss x pluss y pluss y. Vi har ikke oppgitt noen verdi for x eller y, så vi må bare forenkle uttrykket så mye som mulig. Når vi har uttrykk med forskjellige variabler, så regner vi sammen de variablene som er like. Altså, vi må regne sammen x-er, og vi må regne sammen y-er. X pluss x pluss x vet vi fra før er 3x. I tillegg skal vi legge til y pluss y. Y pluss y er 2y. Altså 3x pluss 2y. Tallet som står foran variabelen kalles en koeffisient og viser til hvor mange vi har av variabelen. Vi har så langt sett at vi kan addere variabler på samme måte som tall, og vi skal nå se at vi kan subtrahere variabler på samme måte som tall. Vi har uttrykket 2x minus x, og vi skal forkorte det uttrykket så mye som mulig. 2x, som vi husker fra i stad, er det samme som x pluss x. Dersom vi skal trekke en x fra x pluss x, så står vi igjen med x. Så 2x minus x er lik x. Vi skal se på et nytt eksempel. Vi skal forkorte uttrykket 4a minus 2a. 4a er, som vi vet, a pluss a pluss a pluss a. Trekk vekk 2a, og vi står igjen med a pluss a, som er det samme som 2a. Så 4a minus 2a er det samme som 2a. En regel man kan huske på er at når man skal addere eller subtrahere variabler, så adderer eller subtraherer man koeffisientene og lar variabelen bli stående. Slik at 4a minus 2a er det samme som 4 minus 2a. 4 minus 2 er 2, ganger a blir a. 2a. Og la oss si 8b pluss 3b, det er det samme som
8 pluss 3 b, og det blir 11 b. x minus 6x er det samme som 12 minus 6x. 12 minus 6 er 6, ganger x blir x. 6x. Vi skal se på hvordan vi kan bruke den regelen når vi skal forkorte et uttrykk med flere variabler. Som vi husker fra i stad, så kan vi kun regne sammen like variabler. Vi begynner med å finne hvor variablen er. Her ser vi at vi har 2a, og her har vi pluss 3a. Og da har vi ikke flere ledd med a. Vi går nå over og finner b-ene. Vi ser at vi har pluss 4b, og vi har minus 2b. Vi fortsetter med å telle opp hvor mange a-er vi har. Vi ser først at vi har 2 a-er, og skal legge til 3 a-er. 2 pluss 3, a. 2 pluss 3a er 5a. Vi går videre og teller opp hvor mange b vi har. Vi ser at vi har pluss 4b, 4, og vi har minus 2b, minus 2. 4 minus 2b. Det blir 2b. Svaret vårt da vil bli 5a pluss 2b. Vi kommer frem til svaret ved å telle hvor mange a-er vi har, og hvor mange b-er vi har. Vi har 1, 2, 3, 4, 5a, 5a, og vi har 4 minus 2b. 4 minus 2 er 2b.